Ja, god dag og velkommen til Disney mittelen HP og NSOI her i 12. omfære. Til NSOI i der, Leika. Nummer 1, Vektor Hansen. Nummer 3, Morgan Jakobsen. Nummer 23, Jannik Olsen. Nummer 4, Jens Johansen. Nummer 14, Nikolaj Køhlers. Nummer 20, Clement Olsen. Nummer 11, Åtne Fredriksberg. Nummer 13, Paul Johannes Justinesen. Nummer 15, Johan Jakobsen. Nummer 2, Per Langgaard. Nummer 16, Peter Knudsen. Venjer Anders Gerberg. Jobbarvenjer Harry Knudsen. Og for Håpe, Leika og Idea. Nummer 1, Heitor Matras Jesson. Nummer 2, Jakob Hansen. Nummer 3, Jekman Rove Davidsen. Nummer 4, Johan Trost Davidsen. Nummer 6, Magnus Einsson. Nummer 9, Trøttur Jensen. Nummer 12, Øssur Dalbo. Nummer 14, Teid Jakobsen. Nummer 16, Barstad Verdum. Nummer 19, Råkur av Fløtum Jespersen. Og nummer 23, Arum og Båsen. Venjer som har vi et langt til Sandal. Ja, har vi her og jeg blir inne for avgravist HP og NSOI i dag, og det altså NSOI nummer 4 av stiatallene som her møter nummer 5 og HP. Sommer i dag Eide Rasmussen, Arthur Christiansen. Og langt et mål tullig komme og i 12. omfære til komme og i Klaksvøk, fikk jeg akkurat SMS-senderen inn av telefonen til K og Ismail Laksi 8 imot TP Johannes Bjarstadløy skåret malet. Så vi ser at alle begang der. Så Clement skjøter, og en god rønt fra Clement Olsen, første rønten her. Teitur Matras Jesson for å takke Malsparset, stått ut til Jan Trost, atter til Teit. Han tar på NSO-hjørner, først i Atle Vjøtføren, så da Trøndur Jensen. Og innkast til HP. Skulle si altså NSOI nummer 4 av stiatallene i undan Dystnon vi 21 stigen, HP av 5. plass vi 18 stigen. Så fremmefyrt her litt KOI og B36 av 3 og ørenplasser vi 23 stigen i parst. Og nummer 1 nå Voichinger som i Jarvan 3-1 av skala, så tar jeg at for en firebels at alle bæg B36 og K og i kunne fære frem om Voichinger i det om de skulle vunne sine dister. Og enda så gjør ni bytje opp av Eknar Halva. Svimmer Ekvi Hansen. Men ikke noe god elving for hånden om Bastian Fjertau, og det var innkast til HP. Og god aksjon her. Og det var hattna spars til HP velfærre. Og Roche Fløtten Jespersen, som innser et hattna sparsk. Og HP har sendt fitta falsk inn i NSO i Brottsteinesne. Stjernet da, det kommer vel en fire. Og så med Rekvi Hansen, ja, her vil jeg frysparsk, kom av de hånden, det hadde ikke det så nekver i vi om, og det var resten dømt.
Habjarner motmæla heller ikke, det er Trond Jensen og for å harst opp i handa loftesten i måte. En så i malverjan og Simon Rekva Hansen. Det er stått. Her er nummer 4, Jens Johansen. Det var en lenka bøtt nyan mot Klæmente, men han burde ha Bjørn Finche, og derfor var det resten. Det var malverjan Teitur. Stått ut til Johan Trås Davisen. Til spiller så langt nian Amina og finner i stedet plass. Her er Trond Jensen. Og godt kombinasjonsspill her fra HP. Vi har kommet til i venstre søye, Magnus Eilsson. Færer ned, atter til Trond. Trond prøver så et lengskått, men Angen Trobladje tja Simon Rekva Hansen og Halte Hesson. Det er Paul Johannes Justinsen, finner en villegare her, nummer 23, Jannik. Vi har sendt Paul Johannes av stedet. Har Bjørn fått den ball. Nei, klemmer kommer i midtelen, og ferdig på sjurer til lukka vi, men i halde ballen her utenfor backlinjerna, men det som vi sier her fra början til er at Clement Olsen, han er tentra, vi har haft en utsøkning mot malen, og han lurer, og han leitar etter time-målakten som og her var han så atter på spill. Jens Johansen vinner han hentan, ja, det gjør han. Her er det Jannik Olsen. Peter Knudsen. Og ja, her til sitter vi at den så gjerne jeg prøver flere av sånne lenkebøtt, men her så for å der sendt Åtna Fredriksberg av sted. Tålig oppspill her fra HP. Og så, ja, det er kanskje at er det også tålig til Teite Jesson. Vi er ikke bare godt innlegg. Paul Johannes fra Fætras ned, nei, han fyrer og lengt. Det har vært malsparsk til HP. Og Teiter sier vi sånne spillere, man får 9 mot mine, så han vil ta lenka malsparsk, og det kommer vel 9 av NSU i holdene. For å prøve å hente han, alltid den så gjerne som får fætre noen til reisen etter til Simon Rekva Hansen. Simon Rekva Hansen, 9 av Samina og Bosman. Trond Jensen til HP-færen. Og så godt kombinasjonsspill her. Finner der Øssur Gjedder, Øssur Dalpo. Han er vannet Mitchell. Godt innlegg. Og Simon Rekva Hansen, han er klar. Det er jo tid til at man skal teka her til NSU i Malvergen. Spalt og kjøtt 6 minutter, stod han framviges 0-0 i middelen HP og NSOI. Så NSOI Albe. Kan du finne Paul Johannes her inne? Nei, det er Teitur som kommer ut og helder bolten av eisene. Trond Jensen. Det er en lenka bult, og man er mot nummer 23 til Arimor Olsen, med færkjørtelig Fædranen. Jannik teker innkastet, atter til Jens Johansen. Så prøver jeg lenka bulten hjemme til Åtna Fredriksberg. Det er jo liksom blir støyleren her til disse første 20 minuttene der. Prøver flere lenka bulten vil jeg gjerne denne kapp vi har beverna, men her til er det ikke blitt ordentlig vannet mye. Den eneste utsøkene som har vært, han har godt nok Clement kommet, sant han lokser vel 4, men skjøt nægget vel ved syne av malen. Det er så den eneste malmøvleggen som har vært i 4 til nægget Lino. Åtne, litt frem til Clement, etna 16, kan du få nægget på skjort her, det er Paul Johannes Justinsen, kommer inn i brottseien. Her kommer så Trent og Jensen og Færfæter og Leisa Bølten, og her er det så Arimor Olsen som fyrer sted, vi får klare for. Her er gode mål, ikke happy, man kan finne Øssur, etla kanskje han vil sjølver. Arimor Olsen skjøter, men Simon Rekvi Hansen bjerker F, og inne mål, ikke til happy her, er godt kontroll opp. Og da man husker om støvene da var det så skulle det kanskje eisene finne ikke nægget mer på sjur enn at han heier eisene målleggene at
Røyna Letja Elvin snappet først til Øssert Albu med skjøyte sjølver, men beint av malverjan ikke godt skått. Nyan måtte Paul Johannes her, men det Teitur som kommer ut og helder ballen. Og han ville den lenge ballen gjennom mot Øssert Albu. Har bare få eisen fædre av noen. Altså, dette Teit Jakobsen, men så gjerne på han. Jens Johansson ballen. Namina til nummer 14 til Nikolai Kullerst, Danen og Mivatland China-Sui. Men han er alveg fyrt av, og tar vi innkast til HP. Det bare det ene malet kom her til, og i 12. omfærdet til kom i Klaksvøk. Her kom i 8-1-0 i måte TP, og det var Johannes Bjørsdal og gjør til malet. Frispark til NSOI. Og tar sender beina veien til store drensner nyan og i HP Brottstein. Miverjan der. Per Langgaard og Jens Johansen kommer nyan der. Paul Johannes blir eisen over at klarer til Hesarer. Og han kommer eisen ved alle fire. HP gjerne få høtt i A-fist i Øtleforum. Og så får det eisen sparska borster. Johan Jakobsen. Litt innatter i HP Brottstein. Johan Trås skal der ut fra. Og hva så kan jeg til blå til lega. Paul Johannes. Nikolai Køllerst. Finner 8 ut i høyre søye. Han kan bjøre av. 8 Finsberg. Vi er en god innlegge. Paul Johannes Justinsen skårer til 1-0 til HP. Nei, årsøker til NSOI. Sjølvande. Et fralukt innlegg fra 8 Fredriksberg. Og vi atter stång. Paul Johannes Justinesen, og han legger NSOI 8-1-0, og i halvtid eisene, så det som spiller i over i seg første touchminuttene, så det eisene i leie at det NSOI som legger seg 8-1-0. Paul Johannes Justinesen, malskjøtte. Og hva så? Så skal HP etter til at kan gjøre handakvartjen. Jeg har ikke virkelig skapt en stor mannmål, men Johanne var en god en til Ramor Olsen, men skådet til han og forbeint av NSOI-malverjan. Annars halte jeg at NSOI har kanskje vært. Jeg synes det bedre av Baltman enn HP å være, men jeg kan sikkert at jeg kan få borsrur her. Og det var da mye, og for Tillandet fram vi Malen en god aksjon her fra Teit Jakobsen som setter fyrra ut i venstre søye. Jens Johansen lenger bollen igjen mot Paul Johannes, men det Trentor Jensen som skal lære han retur. Jannik til Peter Knudsen. Det da Per Langgaard vil lenge ballen, men han fyrer ut her, da var innkast til HP. Jan Trost Davidsen, Niana Mina til Råk av Fløton Jespersen. Trøntor. Vi er noen lenke om balten nye mot Øsseret Albu. Hva gjør Per Langgaard her? Nei, jeg halte det vært hattende sparsk til HP. Vel kjempet her av Øsseret Albu. Og det blir Råkur av Fløton Jespersen, og vi skal tenke det. Og kommer da, og det kommer tatt inn at malen, og til lykker vi at HP gjerne få en ekka på sjur her. Vi har alltid ikke av Råkur av Fløton Jespersen at det har hatt noe sparsje, og det er veldig kjøtt. Jeg skal bare anker snittende bolten her, så får jeg male. Men malsparsk til NSOI.
Og i Klaksvik her tar vi Nikolajna, det er Karin og Sjåta Etno. Habjørner bytja opp. Det er Sør Dalbø. Og heldur han pandabalten, ja, det klarer han vel. Og så er det teit. Han er god affær, bjør av, men enn så gjerne få han av noen godt verre spill. Kullerst til Paul Johannes Justinsen. Heldur vel på balten, er det Jens Johansen. Trønder Jensen. Litt av man imot Matricio Ara Mor Olsen. Ikke bare forfatter Esen Bolten. Jens Veiran. Så Øster Dalbo kan han få skåter. Nei, jeg vil ha spille han helt der. Og så kommer skåter. Og han tar fyrt beint. Og Simon Rekva Hansen. Og her etter halvtid av Barsa Vard. De skal få Mara Bashur. Sen kjenner jeg øyelig går støv. Men skåter fyrt beint. Og NSUI Malverian. Inkast til NSUI. Og bolten igjen mot Øsre Dalbo, han kommer nesten en god støv, men Flatje er oppe, og han har vært over for Rengstøv. Jannik, og det har innkast til NSUI. Og så vann han mye her, men så merker vi Hansen i første av bolten. Så vann han mye spill fra NSUI. Og innkast. Tid just a løten, at her var rett og godt Hammerald at vi NSUI gjør det. Det er da Jannik. Så er det ikke plass her. Peter Knudsen er han. Så ikke inn mot Brottsteinen. Hva så? Hvor er han taklet over Trend Jensen for han. Enn så gjennom innan natten, men det har vært bruksla for frysparsjer og til HP. Og gå i Alvering her, og man måtte Paul Johannes Justinsen for en fætran. Nei, det er godt veldig spill fra Jan Trost Davidsen. Det var innkast til NSUI. Og spalt du 16 minutter, støvan er 1-0 til NSUI. Malis Shade, Paul Johannes Justinsen tar og i touch mot varfarner, og det var etter et godt innlegg fra Altena Felixberg. Så vant han med her, NSUI er nye alpe, Jannik, vi har en god innlegg, men finner ikke ordentlig han villeggerna. Barsta lever han her. NSUI er kommet til den. Og så frispark til HP. Til Ari Mor Olsen i ferd her.
Ekvar Rowan Davison. Nomina till Roka Flöton Jespersen. Go Elving från honom ut i vänster till Jakob. Åter till Trent. Det är Jakob Hansen i bollen här. Han var i lötande trobult vid att spela sig till målläggande hemma i HB. Trond Jensen. Johan Jakobsen är ner. Alltså inte vant mycket men det är ettnast väl. Han finner Peter Knudsen men en vanlig aldring från Petri här. Roker över han. Gör det lite hans under 16 metern. Och så är vant nu. Jannik färran ner. Jannik Olsen. Och lägger vi gärna finner en villäggare. Röjner att finna Peter Knudsen men har Björn kommit till honom. Han kan sätta en kontra igång där. Och få in runt från Tide Jakobsen. Så säger domaren att Jens Johansson och Tichon innanför Bottstein och ska man sparka tagas match. Kallerst till Paul Johannes Justinsen till Peter Knudsen. 8. Fredriksberg. Bulten långt ratter till Per, till Jens Johansson. Men så gärna få plats att spela sina mittland. Kanske kommer man igen och ha på hålna nu. Gå Alvring går man till Jannik Finn Alvringer. Vi gör det Paul Johannes. Det ser ut att bli gott alla upp. Ja, så ut till att säga det så show aldrig han vattrar för Rengstöv Paul Johannes Justinsen. Annars gott NSO i spel. Och den har spalt i 20 minuter och stövan är 1-0 till NSO. Målet kom ta i 20 minuter var farner. Det var Paul Johannes Justinsen i skjøta. Att vinna NSO i bollen. Peter Knudsen. Lite mot 8 Fredriksberg som vinner Brasseien. Och att när Reine finner villäggare fast bollen att skjuter och här var Nervi. Här var Nervi att 8 Fredriksberg åkte till 2-0. Annars som jag vet om bara mål kommer i en och öron dyste här till och till Klaksvik här i KI 8-1-0 mot TP och målsked Johannes Bjärsaløy. Center till Barstal Vardom. Så kommer inlägget, det kommer nästan väl en 4 och för en så i mål var en färdras. Ja, Tajeran. Och det var inkast till HP. Så pratar en länga boll nian emot Ara Mor Olsen, men till Jens som vinner han. Och det blir inkast till NSOI. Monrad Holm Jakobsen vinner detta inkast till 4. Utle. Clement omkjører av HP-spilleren, men vinner seg av frispark. Jeg har spalt her av NSOI fram her igjennom. Og jeg halte her av ho at sendte seg ballen her inn i 16 meteren. Sendte jeg for nærkremans fram. Nei, da vil jeg heldre spille den atter til
Per Langgaard til Jens Johansen. Så ikke bare lenker de knallbalter her til 8. Fredriksberg, og teker han Hekneslige nye. Og Ferm Kall vil ha frispark til for han ikke, så det vil malspark til HP. Men så det kommer rettelig lengt nian etter HP-en nesten før, men det er bedre opp. Først i alle vi alt for å spille der seg Borsjordøy. Trønder. Men så jo nekk for faktisk nok lengt opp i av alle, men til det er mye det som bølter inn for å ta av, og det er innkast til NSOI. Jonsson Stavisen atter til Malverian. Teiter. Neger Jakob Hansen. Magnus Eilsson. Råka Fløton Jespersen. Go Elvering fra Nesne. Kom det bra. Ari kommer inn brottstein. Vanlig temming fra honom. Bolten fører lengt fra honom. Og så er det innkast til NSOI. Paul Johannes Justinsen her. Til Jannik. Som innlegger fra honom. Flatten. Og det ligger vel. Og balten fer ut. Og dommeren dømmer frispark til HP og til resten rett i Clement Olsen som gjør vår Jakob Johansen et litt skump i Ritchenær og rettet av dommeren frispark til HP. Frispark til Peter Knudsen. Prøver der gjennom at 8. halvtid der, men han fører det av og tar innkast til HP. Ja, vi har spalt her. Trond Jensen sitter fyrra. Ever mann ut i søyne i høyre søyne, vel så spiller til Råk i stedet for alt det der. Men at det kommer NSOI gjerne med til en godt vergespill fra NSOI. Litt an igjen mot NSOI Brostein, vi skal over ut fra. Trond Jensen er han her. Det er Magnus. At det til Trønd. Men så gjør ni grammer av ballen. Og vinner leis ned på frispark. Det har spalt i 22 og en halv minutt. Det var framvis 1-0 til NSOI. Maleskjeit Paul Johannes Justinsen. Det er et godt innlegg fra 8. Fredriksberg. Paul Johannes stod i 8. stång, skallet i balten i Male. Og annars med vei dom, så er bare Mal kommet i Klaksvig eisene. 1-0 til KOI. Maleskjeit her var Johannes Bjerstadløy. Reklamment. Gender heter vi.
Klemmen vinner bollen atter. Vel vunnet. Og så en god Elbring til Jannik Olsen. Teklas vel nyer, så skjuter han. Nei, jeg legger den i 4. Og her vi er. Det vant han ikke. Skjera god Elbring fra Klemmen Olsen til Jannik her. Og tekler nesten vel nyer. Så spurningen om han skulle til å knalla til selv, men ikke tog. Det var gode kvaliteter og flata innleggen til han. Og nær vi at det ble 2-0 der. Jakob Hansen til Magnus Eilsson. Atter til Jakob, til Jan Trost Davidsen. Og det er en lenke Elving fra honom, en igjen måte Søren Dalbø. Tight. Kan han skjøtta? Nei, er flere enn så gjør 4. Og så misser han bolten, men har Bjørn få han atter, Barsdal. Til Trent Jensen. Magnus Eilsson og spiller atter til Jakob Hansen. Roker vinner andre bolten. Misser han så atter. Vel spalt av henne så her. Og han var som minne vel spalt. Ja, og så hører vi her at AP er vi just lagt i 8 imot B8 Trush og Tofton. Jan Trost Davidsen. Atter til Malbergan. Tight Mansas Jesson. Til Jakob Hansen. Det er tight. Kan han få legge på sjurer. Kommer inn i brottsseien til Øssur. Lykker vi at han finner tight etter, men vant ned i sjø. Magnus Eilsson litter han inn i brottsseien. Og hva så? Nei, så var jeg nær vi. Jeg ballte en datt for føttene, og Aramor Olsen. Symrik Hansen fer akkurat lappene her, og lykker vi han dette for beinen, ja. Aramor Olsen, men enda så gjør han for fætre honom. Det er ganske særlig at jeg sier her, at jeg kommer til ut i vinstre så jeg happy at det blir at Lloydjast Malmö-lagen, så at en ordentlig jeg ble vant av mye. Men så gjerne har jeg lige framvid til 2-0. Trent Jensen. Jan Trost Davidsen. Atter Trent. Roker. Tight. Til Roker fløten. Og han vil takle over Harst og kontant. Det er Paul Johannes Justinsen. Har Bjørn vinner ballen atter. Den er så i alt falt kring egna brossa utan Clement. Berja vel og få en kast. Det har varit en ny mot brottsseinon. Jens Johansen skal rundt fra. Peter Knudsen færer ner. Til Monrad, velspalt til Nikolaj Køllert. Atter til Peter Knudsen. Han er 8 av visser. Ser oss mennene så vi kan kanskje få se dere i gang til her. Peter Knudsen. Vi har gått avrik til Jannik. Nei, og så misser han balten. Han er vel godt oppspill her fra NSOI. Og slapp Jannik fram vi Hassan veldig spillere, så var det sånn det vann av mig. Assur. Roker, velspalt.
tight. Det är han som sätter fel av Hape Selja. Magnus Eilsson kommer vi han spelar upp fra till Roger. Och han skjuter men skottet är blockerat. Så det klammet. Tjänar så i. 8 Fredriksberg. Och väl spalt in mot Österud Alpo, men nästan välkommen ut av Simon Rekva Hansen. Jens till Paul Johannes, till Jannik. Åter till Jens Johansson. Peter Knudsen. Kallerst. Till Jens Johansson. Det är Rom till Peter Knudsen som är gått plats. Kan gott räcka några meter bort någon man ro men väl så helt det sända den länka Elvring ner mot Jannik Olsen bollen för där och tar målspark till HP. Stövnar och i hinnon dessnon KUTP här är 1-0 till KUI. B8 AP här 1-0 till AP och i Fuglafyrre är 0-0 i mittlen UIF och B6 och här 1-0 till NSOI. Målet kom ta i touchminut var farner. Paul Johannes Justinsen skorar ett här i höttenom. Roger har flott Jespersen till Öster Alpo. Kväll finner de vilja grejer. Ja, det är där. Och Barstal för nu. Efter till Ekman Råd Davisen till Barstal. Och så liksom loppspel det jag har på korrlötne så Tisdagsmatchen där kan bli väldigt ringt att nio brota så här NSO i världen att jag har stänt just Moskva och ta ovanta elementet ta skimmer löt ni körtliga från hemmalinjen till ganska sälja tight som Rainer Abjo är ut i vänster så han häver Ferna och ästna tekniken till att kunna göra också men än har haft rätt gott tammar allt av honom. Jag kommer att spela en natter till Tide Matras Jesson. Magnus Eilsson. Jakob Hansen. Center. Reina där att kombinera sig rätten och teaches det att ettnast tight färran missar han så det av och tar vi inkast till NSO. NSO är en arbete och väl och i varje spel. Det är inte lätt att komma att lägga. Det missar där så bollen. Här Jakobsen. Vi är fram i Einon. Och Luka vi släppa fram vid till nästa isne. Gott varje spel från att det var Manrat. Holm Jakobsen. Inkast Lape. Tajturan. Roker har gått skott. Man släpper från med till det gör inte. Barstal till Ekman Roa Davisen. Och som så tja att det NSO gör klarar och i varje spel tatt och i avgörande. Vi låter vi 11 mannen av Eknar i halva NSO gör nu. Teaches vi är väl skipa hästna. Jakob Hansen. Färran efter till Trent Jensen. Efter till Jakob. Jan Trost Davisen. Jakob Hansen. Och så meningslöst till Roy i lötne. Trenter. Magnus. Och att han kunde släppa till Atlanta igen så NSO är ner 8-1-0 så
tar det John Cherry om Habjørn til landa bollen att fram med några minuter. Roker kan han göra det. Gå över till Lasse Dalbo. Det lukkar vi at han fær og kurs på sjur her. Og så Simon Rekke Hansen. Ølja når vi at komme i troplager. Jeg vet ikke hvor jeg skulle boja så langt vi har snappat nå, men når vi at han Habjørn kommer tåka fra han, og så det mål. Og så det innkast til NSOI. 38 og en halv minutt i færen. Utelige NSOI 8-1-0. Male Shade, Paul Johannes Justinesen tar og 20 minutter i vårt farner. Bolten fra Roche til Jakman Roa. Norska spottsteinen, men her malvergen til NSOI, Simon Rekvi Hansen. Jan Jakobsen. NSOI gjerne bytter opp, Jens Johansen. Til Jannik, som har en egen plass her ute i venstre søya. Stått til Paul Johannes, til Køllest. Velspalt i løtene. Jannik ute i plass. Bespiller seg inn i plass til Peter Knudsen. Kan få legge på sjur til Nervi. Velspalt. Peter Knudsen fyrer kott. Lukket så. Brottsparsk til NSOI. Peter Knudsen ved felteren i Hape Brottsteinen. Og så brottsparsk til NSOI. Brottspark til NSOI, vi har spalt i 4 og en halva minutt. NSOI 8-1-0, og det var Clement Olsen. Vi skal røyne at letja NSOI 8-2-0, så vi Clement til bolten, og kvart, han skårer! 2-0 til NSOI, Clement Olsen vid brottsparken. Tvei-0 til NSOI, Clement Olsen sitter handabolten og i malet. Og det hever alltid eisne veri NSOI som hever haft bedre temar alt av eisne her. Det er noen få av malet, den første tar 20 minutter i farner, så han hever hape sjående leita etter utjavnande malen, men i alt i vergestøvne, tidligst NSOI standa så mykje vel i alle for en immun til det som hape kommet vi her til. Og så har man jo boja Lutsendra etter at nærforesten her målleggen til NSOI kom, og her kom så en som enda vi at Peter Knudsen ved felter. Brottspark, Clement Olsen øker til 2-0, og nå det bare 30 minutter etter fyrre halvleggen. Clement mot Jan Trond Stavsen, og det var hatten av spark til NSOI alltid. Ja, det var det. Går for å tenke til, det var Peter Knudsen. Så gjerne sendte kvart, en 6 manns alltid, her av vei, inn i Hape Brottstein, så kommer det fra Peter. Det kommer ikke så høyt ferdig til hatten av som man vil hava, og pura vantaløst masparsk til Hape. Og at det teit som gjør det, jeg vil nekv ta mest akkuratne Habjørn og alle spillene til Hape. Så brukslar
domaren ja till att två bollar är vinner så. Uppkast. Trønder Jensen. Magnus Eilsson. Barstal. Trønder. Lenka balt ut mot Jekvan Roa Davidsen. Rønner kommer fram vi Jannik, men godt veldig spill fra Jannik Olsen her. Øyelig godt. Og Johannes Justinesen ferdan. Og han prøver så å sende Adna Fridsberg sted og kvært. Der kommer Teitur ut. Sparska bolten borster og fær eisende frysparsk. Og Adna han matmelder, han helter ikke at han har gjort frysparsk mot Teite. Men det er bestemt. I'm not rett til vanlige lektøyene. Jakob Hansen er bolten der for HP. Til Johan Trost Davidsen. Øssur Albu. Lekvar Roa Davidsen. Trønd Jensen. Røyner å finne plass, men det så gjør nere øyelig hva skipet i hver parten. Hva så? Kommer et innlegg. Lekvar Roa kan ha skjota, eller vil det ikke fire. Det blir noen innlegg fra noen. Det kommer vel en fire. Men det så gjør for Høttio. Og så sparskar Åtne Fredriksberg på alt borster. Nå vanlige leiktøyen færen og i fyrre halvleitje. Jeg kjenner skjeltet til fjorda domaren og derfor kommer nå hver løte. Nei, kanskje hever han langt veri opp, men det sa jeg ikke. Jeg riktig etter 1 minutt. Johan Jakobsen vinner handabolten. Monrad. Og for det av innkast til HP. Det blir siste all oppi i fyrre leitje, og skriver om det. Trønder. Magnus. Få en innebrottstein til Råk. Trønder Jensen. Så skulle det komme ved innleitje. Det kommer her. Og Monrad skal lære han borster. HP får bare natt. Så matter et nytt innlegg. Og så Hassen vant det nå, og jeg vant det at det vil være noen sekund. Og så får dommeren et brukslag, og så fører vi til halvleg. Så det vant 2-0 til NSOI. Simen for gruppen, 9 av HP-hallene, og i samme løte. Brukslag dommeren, halvleg går her, og i kontadele, utelige NSOI, 8-2-0 i måte HP. Da touchball var her var det Paul Johannes Justinesen som leier NSOI 8-1-0. Og så tar vi, nå skriver jeg det ikke nye, halvt i alle 35 minutter, nei 40 aldri det var. Ta fikk NSOI brottsparsk og det setter Clement Olsen i male. Støvner hindes noen, AP i råda 1-0 av Tofton i måte P8 Trush, K i råda i Klaksvig 1-0 i måte TP, og i Fugla 4 i 0-0 i middelen UIF og B36.
Løte. NSOI 8-2-0. Första målet kom ta i 20 minutter var farner. Paul Johannes Justinusen skårer. Og ta i 4 minutter var farner til at ble da 2-0. Peter Knudsen ble felter i Havebrottssteinen og Clement Andrason Olsen tok seg av Brottsparsen og sette trygt i målet, altså 2-0 til Udeli her. Annars støvner og i hinundisten at AP 8-1-0 mot B8 Trush, KOI 8-1-0 mot TP, og det 0-0 i Fuglafyr mellom UIF og B6-3-2. Jakob Hansen til Johan Trost Davidsen. Alt ikke nekker brøytingar og nøkrolige mot til Fyralleitje. Det har Bjørn som kommer til den tight. Som åner verkligen litt vel i 4. Men han ved 8-4. Og da rør Malsbars til NSOI. Så ikke vi en utskifting. Paul Ingasson kommet inn og i avloppet til Hape. Nå skal jeg fære lykke til ikke etter for det som for nå det halvt det nei, det ikke Arne Olsen, han fremme i sinne. Jeg finner ut det man lød. Han skrever Hape, jeg finner ikke fra Benjamin Heimtland og Desten. Barsdal Vartum ferdig ut og innekommen Paul Ingasson. Han finnes så sjående oppe i Alloppet, så en mer offensiv utgave av Hapi kom inn vi her i 17. leitje, men det er NSOI som første hotnadsparste. Vi 17. leitje, Peter Knudsen fra mannen tegget til. Så kommer det til hotnadsparste, det kommer tatt inn av malen. Vi skal ut fra innkast til NSOI. Frispark til NSOI. Peter Knudsen for å ta det. Og NSOI får noen senta fytta Falchen og i Brottsstein. Kommer tatt inn i malen, men her i bæra tighter med Tras Jesson. Og lofter som bølten om. Vel. Ja, så jubla av det. Her kom jeg standa skrefta maltalen. Så 2-0 til HP, men det ble så brøtt nå til 2-0 til NSOI. Nå da det ble brøtt, så kom Lekva Brester her fra NSOI av skåren. Peter Knudsen her. Det er Trond Jensen Etsar, Trond vinner ballen av når man får ut, og det blir innkast til NSOI. Innkast til Hape. Arne Olsen. Trond Jensen. Nummer til nummer 6, Magnus Eilsson. Til Råk. Og det er løyt just nok snakk tendensen og i
fyrre halvleitje, enn så nekk folk etter eknar halva, men hesa fikk han hatt ganske fannig på rull, jeg var over til vinnerbrostleien, og rekker den så i bein, og det var hotna spars til HP. Annars i fyrre halvleitje her, enn så i leter HP, her var bolten nekk til å roi atter og fram, men enn så i vel kipa og rinja HP at skapa malmøleikar. Her er så møleikar for Jan Kron, hotna sparsk. Det ikke hatt noe an, Paul Ingasson kommer først an, og hva så reker han an, så gjør jeg det gjør han nytt hatt noe sparsk til HP. Så kommer det, her så kommer det vel en fire. Og det var skalla i målet! Det var skalla i målet! Vi halde det Paul Ingasson som skårer dette målet. 2-1 det støver nå, kommer vel opp, innskifte Paul Ingasson. Så var det mål for Holde, og støvende til 2-1, og målskårer var Paul Ingasson. Og så har vi langt finnes veldig spenning, god at sender ned distan 2-1 nå. Tok bare Paul Ingasson 5 minutter fra han var kommet inn til at han skårer igjen. Ingas Lennesøy, Jan Jakobsen. Klammet færan, for inne brottsdagen. Skjuter! Og her har Bjørn 4. Der sparsker han det av, og der vi rår innkast til NSøy. Jan Jakobsen fyrir kalt, men han får ikke frisparsk. Har Bjørn for hiveien i en kontra. Trent og Jensen, vi har en lenge om bolten igjen mot Østerud Alpo, men det er Jens som er her, og han sparsker han etter om seg. Har Bjørn foran, Tide Jakobsen. Og så gikk man råd, tror mot backlinjen, kan han komme til innlegg, ja, det gjør han. Og så skallar Østerud Alpo, og til Luka vi er det som bolten venter i malen, men så rekker vi hans færfætter og han. Men så gjør vi den bolten. Så kan åttende færre sted her ute i høyre søya. Søker inn, prøver å skjåta, men Latcha tight i happy malen av Bjerka. Råker. Asbaltren der inne kjører Symrek var Hansen. Magnus Eilsson, Hape, hever nekk meira av bolten her i 17 halvleitje. Arimor Olsen, fyrir fram i 2 minutter så gjør han, finnes Østerud Alpo, fyrir bolten atter inn i brassar, kan han skjåta, ja det gjør han, men vel vi så inn av malen, men han reker reis nu akkurat nå. Venon, og det har hotna sparsk til Hape. Så ikke komme særlig vel ut i 17 halvleik. Enn? Det blir Råkur av Fløton Jespersen. Vi skal takke hotna sparset. Så kommer det og taler grappelig vel eisene. Trønter færer ned utenfor. Kan han kanskje skjåta. Det gjør han lengt om av formalet. Og eisene vi så inn av. Jan Jakobsen for bolten her. 5 kalt med færre ikke frisparsk. Monrad til Peter Knudsen. Ja, og så har vi at av Tofton her er støvann nå 2-0 til AP og imot Bjørn Trusch. Annars er KO i 8-1-0 imot TP. 0-0 fotla for i midten og IF på 60. Og her færser Johan Jakobsen Gulva Korste for en takling mot Trent Jensen til Happe.
Ja, det var så en tackling som var kört och den domaren gav Haber någon 4 månader och han helt att han var brukt som 4 månader och tog över inte dömt och så är en ekvislig tackling här. Gajevron guldkort till Aramor Olsen. Kom jag stäffa stå gula korsen just nu. Ja, det är tufft när målen det kommer. Nu är 2-1 här till Appe, blir 8-3 skora och här får den så i frispark, en går stå. 8. Fredriksberg. Och tänker väl också att det var han eller kanske Peter Knudsen och för att ta sig av ner att det är en stöva till inlägg. Eller så gör det senta med landa Per Lankort och Jens Johansson fram och i HP Brottslagen. Där sändas inte att alla det är Paul Johannes Eisne så ganska bollen kommer mot i attare stångt där kan söka. Tatt in av målen och här kommer Eisne ett ända så i hött i halva det var Klement så fick hött jag här och bollen för och på mål med Aspark Lappe. Paul Johannes Justinsen till Jannik, men där missar bollen. Och vad så? Jag vill dömt till NSOI gör det ett frispark att löpa till periode. I allt är frispark till NSOI. Klement Olsen. Men här kommer resten Jakob Hansen, sparskar bollen där, Ingas Lennesøy. Trønder Jensen. Här är så Ari Mor Olsen till Paul Ingasson och klarar där att få färdas bollen. Nej, det får jag för ett inkast. Mannen Holm Jakobsen sparskar han där. Paul Ingasson i bollen där. Jörgrud Lekvan, Roa Davisen. Tibram Jellechdon. Og han har skult Sumrek for Finch og Dajan Eisne. Sumrek Hansen loftar. Gjør shutdown til Johan Jakobsen. Kjem nian av Hapjholdene. Clement til åpne. Nikolaj Kullers røyner å finne en villegare. Hapjerde missan, 8. Fredriksberg. Gjøra. Här Johan Wessert som mål backlinjen där lägger den 4. Och så skorar NSOI. Peter Knudsen skorar till 3-1. Väl jättespalt och alla upp och NSOI ända vi att Johan Jakobsen finner Peter Knudsen och han skorar till 3-1 till NSOI. Unga stjärnskottet så NSOI Öchermonen nu NSOI 8 vid 2 Malon 3-1 till NSOI. Där börjar vi av Paul Johannes Justinsen läge NSOI 8 tar vi touch minuter var farner tar vi 4 minuter var farner till ökte Clement Olsen till 2-0 och det var resten i halvlekstövan 5 minuter in och i sätta halvlek tar minkar Paul Ingasson månen till 2-1 men nu Peter Knudsen till 3-1 till NSOI. Annars är stövnar och i hinon någon att KI är 8-1-0 emot TP.
Apir 8-2 mot Bjotrush og i Fuglafyr in 0-0 i mittlen UF oppe 36 og i Joar vann Vikingur 3-1 av Skala. Halve tøymi etter her og i Gundadal er vanlig og lagtøyne 3-1 til NSOI. Svimmer Rekvi Hansen for å teka frisparker. Ja, vi har gjort det av Paul Ingasson, så får han kall til fær frispark. Magnus Eilsson. Det er godt plass her til Aramor Olsen. Og regner han etter attere stang. Det er tight. Fær fædrabalten nå. Det er Jannik etter seg. Så. Han kommer i 4. Han finner målet! Og atter er det Paul Ingasson som skårer. Paul Ingasson som er ved av Øtland og i Ekkors her. Kom inn fra byen og sette halvleik, og han skårer nå 1 mål av 3. Støver nå 3-2 til NSOI. En fantastisk dyster vi det her her til. 2-3 og avskårer Paul Ingasson. 31 minutter farner støver nå 3-2 til NSOI. Paul Ingasson mikker månen, og han nå skåtte 2 mål for Happe. Og her er absolutt ikke avgjørst sånn som heter ganger. Paul Johannes Justinsen bjør av, fer fram ved Einon, finner så Peter Knudsen, og fikst vi er vel spalt her. Ai, det kunne være fantastisk mål, de klammet, det finnes fætter og hæsson, og jeg fikst spalt fra 8. Fredriksberg. Men her til altså, det er Paul Ingasson som helter vogn, og løyve vogn er ikke happy, man får sti ut det. 2 mål på Ekkerstyr, imponerende. Så känns det gå Albrecht här från Trent Jensen. Vanlig för säkras mer. För det inkast till NSOI. Jens Johansson är där. Och Otto Fredriksberg hade flott. Färfädra bollen någon. Kommer inn i Happebrottseien. Skyter med Rekar og Jakob. Og så hadde han Møllaka træt. 8 feil atter, og kan han skåre her til lykka vi med Teitur Bjergar. Hentet nekk for løttene. Det er bare 5 minutter så gjør han at Happe skårer. Og nå er det så inn der vi har skåret til 4-2. Hotnaspart til NSOI. Det för att komma nu. Och det kommer väl för tatt in av malen med här där Paul Ingasson som ska la bort. Annars har jag just nu av maler att det kommer av Tofton är 2-2. Vi 8 tror för att för 2-0 men det har nu jauna till 2-2. Hotne Fredriksberg till Johan Jakobsen. Johan vill gärna bjöa och den nästan kanske att leta efter 8 atter finner han inte Reilia så fann han nu. Annars är det 0-0 och i Fuglafyr mellan UF och P36 och 1-0 till K och i Klaksvig mot TP. Jan Trost Davisen, lite bollen genom mot Össur Dalbo. Och är inte tajt, vi fotlar det för. Och han är på plats. Och det kan bli vandra mycket. Paul Ingasson är färdig in i brottstagen. Han är öliga tändra över lötna. Och vad så, han får inte på sjur där vi rör malsparsk till NSOI. Gott varje spel för NSOI. Paul Johannes ser bollen. Till Per Lankort, till Monrad. Trent Jensen
Missa bulten. Paul Johannes færa ner. Fem og trusk minutter farner støvan 3-2 til NSOI. NSOI var 8-2-0 i halvleidstånd. Monrad. Så prøver der en bult om man måtte Jannik. Man hadde ikke noe god elvring fra Monrad, men allikevel så neste Jannik fra Fætranen. Teit som misser han til å ha på. Så kom det NSOI gjerne ferdig med inn. Men jeg finner Clement, men kan være spennende for Johan Trost Davidsen. Jeg vil lyse at her, ja. Paul Ingasson foran der. Misser bolten. Bæge lin i halvtid i løten. Jeg har noe. Så, nei og boltap. Vanlige temminger. Magnus. Og så vinner denne så gjerne bolten her. Åpne. Finner Clement, han ikke rengstater. Clement Olsen vinner et hattna sparsk. Åttende Fredriksberg for å ta hattna sparsk. Det kommer tatt inn av malen, og Teitur fer ned av bulten, og til nytt hattna sparsk hinner med inn. Og hva så? Det har vært en utskifting. Det ser ut til at Froe Benjaminsen som er klarer til å komme inn for å hape. Og jeg halte at det er nummer 6, Magnus Eilsson, som hape i for ut. Og inn kommer altså Froe Benjaminsen. Så kommer hattens patche fra Peter Knudsen. Og Teitur lofta balten om Haben Malvergen. Arimor Olsen til Råkafløtten Jespersen. Det gikk for Råk Davidsen, sin fyra, men misser bulten. Jens Johansen, lytter han igjen mot Clementen. Fær er snøtt, ja, og så kan han renne kapp ved Johan Trost Davidsen, men til Johan som fær bulten atter til sin malverja. Teitur sparsker han så lengt nian av hennes i holdene. Ja, frispark til NSOI. Kan ha vi spalt nå, vi har spalt i 8 minutter. Støvann 3-2 til NSOI. Først var det Paul Johannes Justinsen som leder 8-1-0. Clement Olsen økte vi brottsparsjen til 2-0, som var halvdagsstøvann. Paul Ingasson minket til 1-2, men så var det Peter Knudsen som skåret til 3-1 til NSOI. Arne Paul Ingasson atter var på spil for HP og minket til 2-3. Det er målet kom for en 20 minutter så gjerne. God tackling her fra Benjaminsen. Finner Ara Moralsen. Og en god elvring fra honom mot Teit Jakobsen. Her vil Jakobsen Roa besøk. Og hva så? Kan han komme til en innlegg? Ja, det gjør han. Men det så gjerne for høyt, ja. Innan tror jeg så i brottstein. Og her kommer Simon Rekvi Hansen. Så vi spalt en gående styr til i det. Så i Malvergen. Monrad, 9. mot 8. Bolten fyrir det, og jeg halte over innkastlen så i det verda.
Trønder Jensen av Baltman. Til Jakob Hansen. Armor Olsen atter til Jakob Hansen. Og så var det innkast til HP. Roker til Jakob. Armor Olsen litter han inn oi, så i brottstegen. Til lykka vi har fyrir Male. Han fyrir at først han slag ut at vi spiller. Nei, man var at tillattla fra Armor Olsen, men at endelig ikke var lykka vi at snyta alt og alt, og eisende malverjan Simon Rekva Hansen nær vi, at nesten balten enda i mal nå. Så etter utskifting her. Utfor Armor Olsen. Mener det Adrian Justinesen som kommer inn. Ja, Adrian Justinesen kommer inn for Armor Olsen. Og han får nok beint av plass til hånden her ute av venstre vansje. Så hever Happe brukt alle sønner trutcher utskiftingar fra Benjaminsen, Paul Ingasson og Adrian Justinesen alle kommer inn. Happe Albe, Roker, Fløton Jespersen. Her kommer Jakob Davesen ut i høyre sønner. Fer fram vi, Jannik, Tjuromona backlinda. For denne vi spiller, ja det kjører han! Og til lykka vi, det var mål! Og så han inne! Nei, han ikke inne! Otroligt, altså bolten ikke fyrir målet. Tvær risa chanser til Happy her. Ja, jeg må si, han sa i malen, jeg tværfer. Men også vekkene halda det åttafyrir, og nå det altså kvært. En 16 minutter etter av vanlige lektøyene, og i løten det altså Hape som truster fra få utjavnende male med andre NSOI, som verger søgna Truitvei Læslo. Adrian Justinesen her, han får et innkast. Trønder Jensen. Så vi skal få innlegge kanskje med noen hotna-sparsk. Det gjør han hotna-sparsk til Hape, og det var veldig rettelig vanda mig til flere av dem. Det har med til andre finnes et mål på det ene, da Paul Ingasson skal gjøre målet. Og til vi gåen sparsjeførlegger fra Roger Fløton Jespersen, og vi kommer et nytt. Jeg sa for fett ikke til rett i hatten nå, men Happy her en Adrian, utdattet til Roke. Og hva så? Nei, han rengstater. Det altså vanlig alltid av Roche at standa i rengstøv her ute, tar han ser alle motståspillerne alt der ute og i søgn her skal han ikke standa rengstater, men det gjør han, og frispark til NSOI. Så sender der åttende av Fredriksberg Kastea, og han rommer just pura frøyer, men Teitor vel lyser av honom, Happe med Malvergen, kviker kommer ut og sparskanda balten borster, annars er åttende pura frøyer. Vel spalt. Åttende av balten. For vel fram vi her. Og litt av nesten inn. Og kvart, enda spalten av malen. Tatjeran! 4-2 til NSOI.
Og I halter det Paul Johannes Justinussen som författare som valt noll och fan I målet. 4-2 till NSOI. Och så läser det vidare kvar för man helter att den narskaste hapet kanske för att Jonas så klarar NSOI också att skapa sådana målläge och ta räcka ut att där få mållägarna. Utskiftning är NSOI. Utför nummer 23 Jannik Olsen och inkömmer nummer 90 Jan Leif Højgaard. Frispark till Habe. Spalt ut till Jakmaroa. Atter til Råk, Littras inn. Og Hesa fyrir kom, Symmer Ekviansen opp på lofta I bulten. Og vel så sparska lengt. Men så kan man utskiftning ungefär Jannik M. Olsen och utgången Jan Leif Højgaard. Så har vi Albjer. Adrian. Til Teit Jakobsen. Skjuter, men om han får male. Og Simmer Rekve Andrews goa tog. Det skilmer vel. Enn så gjør 8 vi 2 målen, og det bare 13 minutter etter av vanlige legtøyde. Annars det støvner hindes noen 1-0 K og I Klaksvig mot TP. 2-2 av Tafton I mittlen B8 Trusch og AB og så 0-0 og I Fuglafyr I mittlen UIF og B6-30. Monrad atter til Symrekva. Trønder til Froa Benjaminsen til Jakob Hansen. Som missar der balten og NSOI missar eisen I andre balten kjøtt. Innkast til Hape. Og så akkurat avfatt her, jeg vet ikke hva det Dommeren fra om til Malberg enn til Hape. Jeg vet ikke hva det bærer. Det ikke alveg ned noen eller hva det Det ser så løs ut at jeg vet ikke hva bærer. Ja, jeg halte han for å sette dysten og I gang datt. Hva gjør han? Jakob Hansen I balten her. Ferdig innkast. Råker Fløden Jespersen, men får man et innlegg, for han ikke jo, så kommer det. Da skal Symmer Ekvi hava, og det hever han nesten, Symmer Ekvi Hansen. Godt kors til Øssur Alpo, da var med han for noe herlige etter Hasebalten nå.
Och så märker vi han för några välja att sparska bollen längt. Det gör han. Bollen för det och där blir inkast till Habben. Jan Trost Davidsen till från Benjaminsen. Fyrbelsjalt för en NSV gott hemma allt och HP och här var en av 2 mål slashslå i det 8-4-2 men här kan bli vanda mycket. Finner ikke en villäggare. Så det Santor skjuter, räkar av en så gör han. Per Lankar sparskar bollen fra, och då blir det inkast till HP. Vi kommer Rowe Davidsen. Vi inlägger nå, det kommer väl in. Per Lankar skallar han fra. Krenso. Til Kullers, sparskar bollen ner mot mina. Klammed Olsen vil ha laver kott, og det blir frusparsk til NSOI. Ja, vel fengt her av Paul Johannes Justinesen, men han misser bollen. Trond Jensen er der. Og enda så gjerne vinner han. Peter Knudsen. Og finner Klammed Olsen. Og hver Teitor er ute og ferfedrer bollen. Det är mest så att vanliga gång den så HP helter fram. Jag håller vi tälja nu 1 2 3 4 5 6. Det blir alltså innanför det sista shadesnar har det bara vunnit han ena och det var 1-0 av hemmavötle emot 8-3. Hinvägen alltid är att NSHI just välja för att komma igång. Och här stigen kommer komma här så Olof Salja står en tötning för NSOI till hevus nu i några truppläst att han är värd att vinna att han stora lin om vi kunde kalla det till. Men detta må göra för att han måste på att hjälpa till slata vinna HP och utvärtligt i Guntadal. Och samstundes värd att det här fjärde serien av det och i landskapen tror NSOI. Det sista tror jag det snart har vunnit av AP och IF och Skala. Åttende Fredriksberg. Finner när vi lägger här lite till att stång mot Paul Johannes med bollen för ut. Maspark till HP. Alltså bollen för ut över målspark till NSOI. NSOI framvis väl vi och i matchstaraströjnen vi
Her som sikkert noen som der teachast at færre at få nå 5 minutter etter av vanlige lektøyene. Der det 8-4-2. Vi sin serien for å tenke der oppe 24 steg, og skulle Janleikeren og Gondadal helt seg, nei, og i Fuglandfjord helt seg, med til UF opp 6 her 0-0. Så da lukker jeg si som på 6-3-2, og det bare Kat ta ena sti atafir eller 2 sti atafir KOI om det her skulle vunnet så indist. KOI kan bli ensam alt åttali etter rett omfær, men nu det slik den dette kan lukka så men det ser månad det jo ikke hape som for å bli nekka isolera av 5. plasset. Nikla Kullerster, misser bollen. Og det kan bli vannet med igjen. Paul Ingersson, knalla til! Reker av en så gjør det, og det blir hotna spark til HP. Vi skulle der finne noen på sjur her, så vi tar siste minuttene ser det spennende. Derfor er vi trutcher og en halv minutt etter av vanlige lektøyene, og så tar jeg som domeren har lagt av seg. Råker og Fløtten Jespersen teker hotna spark. Neckfall kom inn igjen så i bra seien, Kjemta, som Rekler Hansen bokser han ut fra. Og så sparsker det ballen fra ut, og det blir innkast. Vi har spalt her, 8. Fredriksberg. Det er fra Benjamin Sessa, men kommer så vi innledd sånn lattere stång, og her er Paul Johannes, så det lykker vi at han fedrer bolten om, Jan Trost sparsker han ut. Og så er det frispark til HP. Altrian Justinsen Bjørn, fer fram vi Johan. Og för han har trutja man sett så jag skulle släppa fram utan man nog spela bollen där gör han till Rock till Froa Benjaminsen. Prova han längst skott men för näga väl vi syna mål då. Så är det bara 2 minuter efter vanlig lagtøyne. 4-2 til NSOI. Annars er 1-0 til KOI mot TP. Og til 0-0 i Fugla 4 i middel UF og B36. Og det er 2-2 av Tofton i middelen B8 og AB. Røssur Dalbo til Teit Jakobsen til Råka Fløtten Jespersen Littras under brottstegen som rekker som råd heldur ikke balten om men enda så gjør det få han Monrad Paul Ingersson får balten av honom til Trond Jensen godt innlegg fra honom men eisne vel kommer ut av Søymer Rekva Hansen spalten går an disse det Malvergen fra NSOI. Så kommer enda så gjør det, missar seg balten. Og så lenker ball til 8. Og til lykke vi har forfædret næsten. Erkim Clement vinner balten av Johan Trås, men Johan Trås fra 8. Johan Jakobsen til 8. Fredriksberg. Og så er det til om man atler å søke et mal, noen eller helt vil om man gøymer balten, eller togene genka, vel da settene. Og det var innkast, lenne så i.
Dommeren I vatten det at Trudjan mot det. Trudjan mot det över damer lagt att. Nu vanliga lagtøyen hon fer om ka touchkont. Johan Jakobsen fixt til Kallerst til Clement Andersson Olsen. Clement vel reist ned at verja bolten og få tøyen av genka. Kvist til en så I 8-4-2 og jeg tror jeg ser Trustine til färd till Ronavik där det är visst ankallet ju. Jag ska sista runt här från Hape. Össur till Adrian Justinsen I röd I vänster så ju. Sander Jensen till Tide Jakobsen ut I högra till Ekvan Roa Davidsen. Åter till Tide. Gott väldigt spelare från Paul Johannes men ganska så härligt det var frispark till Hape. Frispark till Hape. Och där för Roker och Flöt och Jespersen attacka. Hape kommer att samma sända allt fallt in där sända det mesta konto som mer allt I är att skulle jag mål då. Kan vi det till? Jasenbolten är helt inne nej. Och så dömer domaren brottspark till Hape. Brottspark till Hape. Drama det helt riktigt på att brottspark till Hape då ska säga en kvart och det var för jag hållt det jag har dömt för att det målvärden Simon Rekvi Hansen som gör det. Och det är 2 minuter eller vad det är efter av Tøynes domare lagt att sätt. Så skorar Hape nu så får vi ett 2 dramatiska minuter eller vad kan säga. Det var en löte än när det var tidligt. Det ligger en Hapier skatter. Destiny Klaksvik, han lever. KOI vann 1-0 av TP. Och det visar om det framhållande verande 0-0 och fukla för mittlen Uja för 6 så KOI ensammalt 8 I FO-deltene. Her brottspark til Hape, støvande 4-2 til NSOI. Vanliga lagtøyen färden, Tide Jakobsen komna. Bein etter Øssur Dalbo skal teka brottspark for Hape. Så bruksleidommeren Øssur Dalbo. Han skårar 4-3 I støva nu. Og det var ganske, jeg vet ikke, 1-2 minutter etter at Tøyne som dommeren nu lagt at seg. Dette kan bli øyelig spennende her mot enden. Lagt oss utja. Så ble 3-4 og målskårer var Øssur Dalbo. NSOI skal gjøre en utskifting. Utfor Peter Knudsen. Og inn kommer nummer 9. Det Hans Marius Davisen. Så spurningen hvordan det går etter oss nere I Deston, la kan søtja. Så gjerne sparska lengt nian, Teitur færenda bolten, etter vi etter dem sust og allop noen, kanskje 1 minutter etter eller så, Teitur lenga bolt, nian mot gjerne så I brottsteinen. Her fra Benjaminsen oppe og kvar for hentan, han lever den, og så, ja, så fer han ut, her vi altså vant I affär. Og NSOI Asgårner tar opp etter dommeren og får den ned dysten bruksleiene av. Men han sender etter den. Adrian Justinesen av Baltnon.
Littran när man åter brottstein om han vill sparska Arborster. Här är det Johan Tråstavsen. NSO i nästan allt så ett folk att nu. Så kommer en länge bulter nian och NSO i brottstein om Almert Brud efter och loftar honom. Soimor Rekvi Hansen, Jarver, kommer ut och helter av sin bulten någon. Kuppa bulten, längt nian och Happy halvena och så Bruksla i damaren. NSO har vunnit en sera underhållande dist. 4-3 efter att NSO var 8-2-0 och i halvleisjonen. Och jag var så näck för ballskyttar, eller så näck mål, eller lycka till att det. Och i jattnen, ta touch mot våra farner var det Paul Johannes Justinsen som lägger NSO i 8. Där är 4 mot våra farner, ökte Clement Olsen till 2-0 vid brottsparsket. Här var det i halvleikstøvan. 5 minuter in i 17 halvleik, ta minka i Paul Ingasson till 1-2. Men ta och en timme med färden av distan, ta skåra i Peter Knudsen till 3-1. Men ta och ja, ta var snack mer än 2 minuter 18 så skåra i Paul Ingasson till 3-2. Ta 5-4 mot vår färden, ta skåra i Paul Johansen så ett annat mål distan till 4-2. Och här stått för Leiklog var det Össur Albo som inte i mål vid brottsparser för hapet till ända listövna 4-3 till NSO som här kommer ut och tackar avskåren för desten tror jag Tottenham Agency för NSO. Vi kan se att det är Liot och i Fokla 4 är ända i desten mellan UIF och B63 för 0-0. KUI har vunnit 1-0 av TP och distren av Tofton har fyra reliever kvar i löte har varit 2-2 och i mittlån B8 och AB. Vi får tacka för jokken här. Hans-Erik Danielsen, teacher av Myndatöknon och Leivor Fredriksen har sagt för distren. Tack för jokken.